Rosa står der enda. Torodd! I helvete, hallo! Hei, sånn. Du er godt skjengt. Hæ? Godt skjengt, du? Nei. Nei. Som vanlig, kanskje? Ja. Skjønner. God kveld. Skartel. Ja, det går for deg. Ja, det går for meg, vet du. Det er det beste. Hvor gjort av bilen din? Nei, du på en annen bil, du. Black Pearl. Ja, det min. Det for ny? Ja. Skjønner. Jeg tror den står på samboer. Ja.